Den første fisen i et forhold, den må du time litt. Det er ikke bare å brenne av og satse på at det var helt stillikt, liksom. Du må legge den på rette tid. Og jeg husker med hun som jeg er gift med for, nå for tiden, da. Første fisen jeg slapp sammen med henne, det var første natten vi var sammen, og vi hadde ikke pult eller noen ting, for vi ble ikke 16 før uke etterpå, faktisk. Så vi hadde bare liksom hatt en natt sammen da, på et hotellrom i Stavanger, og jeg våkner om morgenen og kjenner at her er det krefter i sving som jeg faen ikke har styring på i det hele tatt. Og det ville være helt feil å bare lire av den og satse på at, den, at det var kult, liksom. Så jeg ålte meg ut av senga og kjørte en sånn rolig pingvin-retning. Retning badet da, på hotellet. Kom inn der, på med dusjen, på med vasken, trakk så faen i snoret, og helt stabel med håndklær i røde. Og bare sånn, yes. Så var jeg så jævlig fornøyd om at jeg hadde klart det, at jeg kom liksom dansende inn på rommet igjen, og var bare, racka, racka, slengte meg opp i sengen, og det revner jo faen hele verden. Var og det eneste jeg klarte å si til henne var, skulle ikke du vært på skolen nå, egentlig? Så. Det er jævlig feil. At den første fisen i et forhold, den må du time litt. Det er ikke...